Det er full aktivitet på Samfunnshuset i Valnesfjord i helga også. Det er kulturdagene midten av november som forberedes. Koret, Spisskammerskoret i Valnesfjord, driver øve og har gjort det hele helga. Og blant annet så har de med seg en gjest. Terje Nilsen, her sitter vi i Samfunnshuset i Valnesfjord. Og du sitter med Dagbladet her. Hva i all verden? Ja, vi vet jo at det er øvelser på gang. Ja. Og hva er det som foregår her? Nei, som du sier, så har vi matpause. Ja, jeg tror det. Susanne Savar i nyårdigt i morgen. Ja, Spisskammerskoret og oppsetting av din musikk og dine viser er jo kjent, godt kjent over hele landet. Er det ofte at du er med på sånne arrangement som det her, kor til dine viser? Nei, det er en ganske ny affære. Altså, jeg har gjort et par konserter i Bodø med et kor som heter Mix, som er, kan du si, litt av det samme som det her. Men det her blir jo en ren konsert med bare mine låter, og det er jo noe helt nytt og en stor ære, får jeg si. Og de har jo jobbet noe voldsomt med Tonje da, kanskje i spissen, og arrangert og øvet, så det er veldig stas. Er du fornøyd med arrangementet? Ja, er du gærent? Nydelig, kjempemessig. De instrumentene som er med her er vel kanskje ikke så vanlig sammensetning? Jo, nå til dags etter hvert så er det vel blitt sånn at kor og... Men det er jo klart, det er jo fløyte og fiolin og diverse sånne, og det er jo kanskje ikke vanlig, og ikke for meg i hvert fall. Nei, det var det jeg først og fremst tenkte på. Saksofon og så vanlig komp da, med bass og tromme og sånne ting. Keyboard og... Men ja, disse konsertene, er det mange av dine viser som skal synges? Har du oversikt over det? Ja, med smått og stort har jeg nær sagt. Noen få skal jo gjøre alene, så der er jo et lite slingringsmonn, men det er vel borti en 15-20 sanger kanskje, til sammen. Og du bruker søndagene på å være med på disse øvelsene? Det... Ja, må jo det hvis det skal henge ihop og bli bra til slutt. Så klart, da må vi øve. Enda er det jo en stund igjen til denne konserten skal være, men, og det er vel fortsatt ting å jobbe med? Ja, masse. Så det blir nok flere besøk i Valnesfjorden før vi er klar. Tonje Bråten, ny inspirasjon. Ja, det så ut som det var det. Terje Nilsen da. Ja. Vi er veldig glad for at vi har fått med han på det her prosjektet, og det er spennende. Kanskje ny inspirasjon, ja. Hvor mange melodier er det eksakt dere har? Nei, det er vel en... koret er vel med på en 10 omtrent, vel? Og arrangementet til det her er det du som har laget en del av? En del av dem har jeg laget, og en del har han Kjell Stokland laget. Og en del har vi lånt fra Mix, et kor i Bodø. Det er mye arbeid det her, dere øver og jamt og trutt. Ja, det gjør vi virkelig. Altså, nå har vi jobbet med dette her hele høsten, og vi har hatt og skal ha da til sammen 3 helgeseminarer. Så det er mer arbeid enn det pleier å være. Men vi er rimelig bra i rute. Men det er klart det er mye arbeid, ikke bare med innøvinger, med det musikalske, mener jeg, men det er jo mye sånn teknisk praktisk rundt, altså scenografi og sånne ting også da.